Dicky Dick Dickens. Og så har vi kommet fram til 6. episode av Radioteatrets kriminalistiske serie om Dicky Dick Dickens. Chicago var ikke kvitt ham. Her skal berettes om Dicky Dick Dickens, mann med stålnervene, lynøynene og hjertet av gull. Var ikke platina? Jo, visst platina. Dicky Dick Dickens, Chicago-politiets skrekk, eneren blant enere, den dumdristigste blant de dumdristige, den forbryterskeste blant forbrytere. Mange av oss tenker nok tilbake på hine tider, da Dickies navn var på alles leber i de gyllene 1920-årene. Takk, maestro. Akkurat slik var tiden. Den mest strålende, tindrende, skinnende tiden i Dickies karriere. Den gangen var han mer populær enn de mest berømte stjerner på filmens firmament. Sakkyndige kjennere av amerikansk folkesjel snakket like frem om en Dickens massepsykose. Man røkte den tobakken som bar hans navn. Original Dicky Dick Dickens karva blad i cellofan kremmerhus. Man knyttet sitt slips som Dick. Mennesker bare en hals, beskyttere skrøpelig nakke mot uventede nattlige overfall med det ekte Dicky Dick Dickens slipset av massiv natursilke. På spisekartet i de finere hoteller dukket opp en ny rett. Paprikasnitzel à la Dickens, skarp som en laddrevolver. I danselokalet danset man etter en ny slager. Hvorfor faller jenter bare flatt for deg, kjære din? Hvorfor drømmer alle om en natt med deg, kjære Dick? Men gutta har panikk for å bli tatt av deg, kjære Dick. Og Dick, kjære Dick, fortell oss om ditt trykk. Og Josh Gershwin komponerte til hans ære den berømte konserto for maskin, pistol og orkester. S-dur, opus 12. Ja, det var bevegete tider, men tider som Dick bare ugjerne tenkte tilbake på, for han var en stillfaren og beskjeden natur. Nei, da tenker han heller tilbake på året 1924, da han enda ikke sto som midtpunkt i den panamerikanske oppmerksomhet. Men i fagkretser var hans navn allerede den gang velkjent og ansett. Men bare hans navn. Det kunne for eksempel hende at man arresterte en annen i hans sted, uten å være klar over misforståelsen. Chicago Daily News! Og Chicagos underverden pustet lettet ut. Det vi der hørte var for eksempel Jim Coopers lettete pust. Cooper var fører for Chicagos mektigste forbryterbande. I forbryterkretset var han kjælenavnet Jim Kjøtthue. Nyheten om Dicks arrestasjon gjorde han til og med så glad at han pustet lettet ut enda en gang. Hva er det du puster sånn for, Jim? Dem har han. Er det sant? Ja. Har du fått fatt på? Og da er du vel ordentlig glad, Jim. Ja, gjett. Å, flott, altså, de har. Og Jimmy-gutten, jeg gratulerer deg hele mitt hjerte. Takk, greit. Kjøp deg en kjole. Å, nei, men det var ikke derfor. Men en dyr en. Å, Jimmy, elsker du. Ut med deg nå og send inn Harry. Ja vel, Jim. Morgen med deg. Morgen. Du, Jim? Hva er det nå, da? Hvem har i grunn tatt hvem? Lock up, I won't let you out! Ja. Høna. Da, Harry, det er noen som har tatt en eller annen. Og sjefen vil snakke med deg. Typisk. Harry. La meg bekvitte en gåse. Greit, Matthews? Ja. Hvorfor er sjef? Hun er for dum. Ja vel.
Plaffa, eller kan en av gutta overta? Samme for meg. Og hva koster det? Slik kjøp og salg av avlagte forbryterkjærester kan kanskje forekomme en utenforstående umoralsk. Men for ikke å stikke noe under stolen må det her nevnes som en ganske vanlig forekomst i de kretsene vi beretter om. Man måtte imidlertid som regel gi en vesentlig høyere sum for en ny venninne enn det beløp som man kunne få ved salget av den gamle. Og hva koster det, Jim? Ja, han kan få for det slik, ja. Aldri, jeg gir deg bort. Gir deg bort? Har du blitt gammel? Bare i godt humør. Hvorfor det? Er det ingen av dere andre som leser aviser, da? Hva er tatten, Harry? Å, hvem da? Dikkens vel, din kjøpejakk! Politiet er tatten! Er han tatt? Ja! Endelig! Ja, det er en stor dag for oss, sjef. Det må feires! Riktig, gutten min. Du er ikke så dum allikevel, du. Skal hele gjengen være med? Ja, du får organisere dette her. Si fra til folka. Avblås hele virksomheten. Leg en sal og hyr et musikkorps. Og innbem ærgjester. Alle som har sittet inne mer enn to år er hjertelig velkommen. Alle drikkevarene på firmas regning. Og igjen begynte en av disse nettene da millionbyen Chicago måtte gi avkall på et av de raffinementer som, det vet vi alle, hadde gjort denne byen berømt langt utover sitt eget lands grenser. Ikke noe innbrudd, ingen tyverier, ikke noe mord, ikke noe overfall, ingen pengeutpressning. Noe som naturligvis gjorde Chicago-politiet meget nervøst. Hva er det med deg, Miller? Hvorfor sitter du der og biter negler? Fordi jeg klør, kamerat. Jeg klør over hele kroppen, i fingerspissen og i stortærne. Har du spist noe gærent da? Nei, men se på den kontrolllampa der borte. Den til alarmen. Ja, pussikker. Har ikke lyst på lenge nå. Den pleier å blaffe opp minst hvert tiende minutt. I natt har den ikke lyst i det hele tatt. Ingenting. Ingenting. Det er ikke noe klø for deg vel? Ja, så. Har du fredelig for en gang skyld, jo? Du er et fe, kamerat. Skjønner du ingenting, du? Hæ? Ja, familie. Jeg har 5 barn å fø på. Og jeg er ikke ferdig med avdragene på støvsugeren. Kona har reumatisme, så støvsuger må ha. Nå har støvsugeren med å gjøre med alarmlampa. Skjønner du ikke det? Hvis ikke den blunker som den pleier, hva betyr så det? Ingen forbrytelser. Men det er vel bra det vel? Det er ikke noe biter negler for det. Hva skal vi være til da? Om det ikke gjøres forbrytelser? Er ikke forbrytelser, så trengs det ikke noe politi. Vi kommer til å få avskje hele urven. Blir satt på gata. Mm. Bare fordi de fordømte forbryterne ikke vil begå forbrytelser. Det er usosialt av dem, kamerat. Ansvarsløst er det. Det har du rett i. Det er nesten forbrytersk av disse forbrytere. Endelig så gikk det opp for deg da. Tror ikke jeg klar over hva denne latskapen deres har for konsekvenser, Eger? Kanskje, men hva hjelper det? Og vi kan jo ikke forhandle med dem. Hvis underverden har bestemt seg til å leve et ærlig liv, ja. Hva kan så vi gjøre med det? Vi har ikke makt til å tvinge dem. Vi er bare stakkars politifolk. Ja. Ja, den tenker over det. Vi får sparken, blir satt på gata, mister levebrød, slik er det, kamerat. Ja, nå skjønner jeg det. Og det var ingen som kunne berolige de bekymrede politibetjentene. For også høyere opp i etaten sto nervene på høykant, fordi det ikke fantes noen forklaring på denne merkelige passiviteten. Uforklarlig. Høyst uforklarlig. Den stemmen kom ikke engang fra etaten, men fra aller høyeste hold, senatoren. Jeg hadde lot til at millionbyens pikante nattliv lå totalt forlatt og dødt. Overalt hersket trykket ro, for yrkesforbrydernes mangfoldige flokk var kalt sammen til en fredelig fest. Sjefen vil si noen ord. Jim Cooper har ordet. Kolleger, kamerater, venner. Dere vet at jeg ikke er noen venn til mange ord.
Men i dag er det inntreffet i en begivenhet som gjør at jeg syns det er min plikt å si noe. Kolleger! I noen tid har vårt ellers velorganiserte virksomhet vært plaget av en parasitt. En parasitt som arbeidet på egen hånd, slik det ble gjort i lengst tilbakelagte tider, og som ikke tok noe hensyn til sine organiserte arbeidskolleger innen faget. En lommetjuv av fag, meget talentfull, det må innrømmes, men en parasitt. En landeveisrøver blant ærlige gangstere. Ja, kolleger, hvem tror jeg mener? Dickie Dick Dicken? Og dere vet alle, hvor skadelige slike parasitter og pirater er for det felles vel. Hvor de fisker i rørt vann uten å høste, sniker seg rundt i mørk og lurer fra oss vårt velfortjente bytte. Kolleger, også Dickens var en slik mørkevann. Ja, hvem av oss kan dere også ha møtt den ansikt til ansikt? Ja. Ja, visst. Visst, selv har jeg en gang snakket med han, men han var ikke modig nok til å gi seg til kjenne. Det var mørk natt, og han holdt ansiktet sitt skjult i mørket. Typisk for slike folk, nemlig. Men det er slutt på Dickens kjerringer. Vår høyt skattede konkurrent, politiet, har i dag arrestert den. I selvsamme stund trillet imidlertid en bil på lydløse gummihjul gjennom den nattstille by. Ved rattet satt Dickie Dick Dickens. Ved siden av ham hans trofaste hengivende forlovede Effie Marconi, og på baksetet i dyp og sunn søvn hans faderlige venn Opa Crackle. Foran et ensomt pensjonat i en ensom gate i et av de ensomste strøkene i millionbyen stoppet bilen. Det var i det huset den i underverden så velkjente pensjonatvertinnen Mummy Tobo Dutch drev sin virksomhet. Å, herregud, nei, er det mulig? Nei, er det sant? Er det virkelig dem? Å, Mr. Dickens. Kom til deg selv nå, Mummy. Ser jeg ut som den skinnbarlige satan, siden du ble så forskrekket? Forskrekket, sa de? Tvert imot, Mr. Dickens, jeg ble henrykt. Om de visste hvor glad jeg ble. Jeg som allerede hadde regnet med at jeg ikke kunne komme til å få se snurten av de 5000 dollarene som de lovet meg. Å, jo da. Men nå er jeg igjen. Ja, ikke de at jeg er så for hippen på penger. Langt ifra. De kjenner jo meg og vet at det slike ting skjenker ikke jeg en tanke. Nei, nei, aldri en tanke, nei. Å, frøken Effie, hjertelig velkommen. Kveld, Mummy. Du ser de ikke akkurat som før. Og de også, frøken Effie. Altid trofast og hengiven. Ja, det kaller jeg sann kjærlighet. Ja, Mr. Dickens, de trenger nok en venninne til å hjelpe dem. De kan vel ikke engang greie å bære alle de penger alene. Nei, som jeg frydet meg da jeg så dem. Ja, ikke fordi at jeg hadde lovet meg de 5000. Å, nei, langt ifra. Nei, jeg tenker bare på den personlige og suksessen. Takk for det, Mummy. Der kan du se, sa jeg til meg selv. Er en dyktig og flittig, så går en godt her i hverdag. Og de 5000 gir jeg meg nok for Dickens er en mann av ære. De skal nok få pengene deres. Spiller ingen rolle, men naturligvis om de har lyst til å gi meg dem sånn med en gang, så er det helt i orden det også. Men det haster ikke. I morgen er atter en dag. For de må endelig ikke tro at jeg er grisk. Ingen kan ha tenkt noe så stygt om deg, Mummy. Nettopp det jeg sier. Ja, det er veldig bra det. Du, har du et par værelser? For dem? Ja, alltid, Mr. Dickens. Det vet jeg. Ja, jeg vet. Jeg trenger tre værelser. Tre? Tre, ja. Et til Effie, et til meg og et til min gamle venn Opa Crackle. Han ligger nede i bilen og sover. Vi skal hente den senere. Ja, så gjerne. Tre værelser har jeg. Ja, to av leieboerne mine flyttet nemlig forrige uke. Ja, den ene fikk 10 måneder, den andre 6. Skjebnen er hår. Og så en ting til. Du skal ikke si til noen at vi bor hos deg. Neida, jeg er taus som en dausild. Heller ikke kollegaene våre her i huset må få vite det. Neida, naturligvis ikke. Og fremfor alt ikke Jim Cooper. Jim Cooper, ja, han skulle sperre øya godt opp om jeg fortalte det. Ja, for de har en stor fest i dag. Jim Cooper og gjengen hans i salen til skytteklubben. Hva er det de feirer for noe? De holder fest i anledning av at de er hekta. Det står i alle avisene Dickie Dick Dickens, bankrøveren fra Chicago, arrestert. Sånn upålidelig boulevardpresse. Det dumme politiet har i virkeligheten arrestert en helt annen. De vet det bare ikke. Men dette må vi se litt nærmere på. Kom, Effie. Hvor skal vi hen? Skal vi være med på festen?
Der er vi da. Kom opp, våkn opp nå. Ja, våkn opp, vi må jobbe. Jobbe? Hvorfor det? Hvorfor? Det er en av de moralske grunnlovene her i verden, far. At mennesket skal jobbe. Kom opp, vi skal få det kjempegøy. Stopp der! Hvor skal dere hen? Nei, se, der en vaktpost, ja. Ja, hva det som foregår her, gutten min? Slutt av selskap. Vi drar øl for å gå en annen plass. Jim Cooper har leid hele kåken her. Jim Cooper? Nei, du sier ikke det. Hvordan står det til med den gamle halunken? Er dere i samme bransjen? Om vi er! Hva er de feste for, da? Ja, det er en eller annen outsider som er fakka. Og der inne går det for seg, store min. Og her utenfor sitter jeg og tørker bort. Hvor kommer dere fra? Rett fra Sing Sing. Hvor mange år har dere sittet i? Mer enn to? Sa du to? Å nei, du slike bagateller bryr oss ikke om en gang. Ja, men da kan dere gå inn. Da er dere æresgjester. Æresgjester? Hos Jim Cooper? Ja, det er virkelig stilfullt. Hjertelig takk. Hei, kamerat. Ja, hva er det? Det gjør meg tjenest da. Ta med ut en øl til meg. Vær trygg du, øl skal bli. Og derfor, kolleger og venner, løfter jeg mitt glass og drikker en skål på politiet. De har ridet uverket arbeidet og befridt oss for en landeflagge. De har arrestert diggidiggdiggen. Skål på politiet! Skål! Skål da, venner, skål. Det må vi drikke på. Det er vel en spøk? Skål, Dick, skål for deg. Stak! Hvis du en eneste gang til i kveld nevner navnet mitt, så vrir jeg halsen om på deg. Jeg kommer snart tilbake og blir sittende her. Hvor går du hen? Jeg skal se meg litt om. Leve politi! Skål, Opa. Hva er det Dickie driver med nå? Jeg vet ikke jeg. I hallen er det kall og fall, på øl og drekk og dill og ball, på hei og hø og disse ball, på spjall og skall og skyte skall! Hei, hei, opp med dere nå. Vil du gå alt? Men gutten min, da, jeg er jo nettopp begynt å føle meg hjemme. Ja, ha det bra. Vil du ikke i alle fall ha et glass øl? Nei, nei, Opa. Vi må vekk herfra. Før merker det. Merker hva? At bilnøkla deres er vekk. Hva? Herre... Er jeg lommetju, eller er jeg ikke? Kom nå. Morgen igjen. Hvordan går det med ølet? Dessverre kunne jeg ikke ta ut noe øl til deg, men jeg snakket med Jim Cooper. Du kan bare ganske rolig gå inn, sånn. Det trengs ikke noe vakt lenger her nå. Oh, flottings! Og det sa Jim Cooper? Det sa han, ja. Hjertelig takk, kamerat. Ja, da går jeg inn. Kjør i vei, kjør i vei. Der gikk han, og så til arbeidet. Parkeringsplassen er der borte. Ja, men kjære deg, det er jo 100 biler der borte. Det er vel omtrent 100 bilnøkler jeg har også. Nå gjelder det bare å finne de riktige nøklene til bilene. Det var en sur jobb Dick og vennene hans hadde tatt på seg. Men i bagasjerommene på noen av bilene fant de heldigvis tauverk, så de kunne ta noen på slep. Likevel varte det til grålysningen før de hadde alle bilene fremme på tomta til bruktbilforhandleren William McGuire. Ja, Mr. McGuire, dette var i siste. Hvor mange er det nå i alt? 88. Der har det jammen vært flinke gutter. Nattarbeid er jeg vant til, men så uhorvelig mange. Jeg har aldri sett maken til. Men nå har jeg sett det. Jeg vet nesten ikke om jeg tør innlate meg på dette her, jeg.
Ja, 4-5 biler på en natt, det kan jeg rå med. Lakke opp og fikse dem så de ikke til å kjenne igjen. Men 88? Men jeg har vel ikke kjøpt så mye lakk en gang før politi på spor etter meg. Men politi kommer vel bare når noen har meldt fra at bilen hans kvart av? Naturligvis. Nettopp, det var det jeg hadde regnet med. Men eieren av disse 88 bilene passer seg nok for å melde fra til politi, forstår du det? Nei, ikke en lyd. De har nemlig selv rappet bilene. For noe snakk. Hva for slags folk skulle det være da? Medlemmer av Jim Coopers gjeng. Og det kan de ta gift på. Ingen av de gutta kjører i en bil som de har kjøpt. Hva er det de sier? Ja, er det slik, kan de bare la bila stå her. De kjenner betingelsene. Ingen penger før bila er solgt. Vi får se innom om i ukes tid. Da har du mistet vettet. Der står og forteller helt åpent til den mannen at du har stjert bilene fra Jim Coopers bande. Ellers hadde han ikke tatt dem. Men Dickie da, McQuire er kjent over hele byen som heler av stjerte biler. Ja, og alle helerne samarbeider med Jim Cooper. Ja, formodentlig. Ja, og de vil ikke legge seg ut med Jim Cooper. Sikkert ikke. Altså kommer McQuire til å ringe til Jim Kjøtthue og fortelle henne at i natt er stjert 88 biler fra Jims gjeng, og at de står på tomta hans. Du er skarp, du, Effie. Men hvem sier at det ikke er akkurat det jeg har regnet med? Hvordan da? Der borte ligger en liten frokostkneipe. Det ser ut som den nettopp har åpnet. Kom da, der sitter vi fint i orkesterplass. Men hvorfor gjør du dette, Dickie? Kanskje fordi jeg vil gi Jim Cooper litt å tenke på. Han kommer til å bli noe forbauset. Hei, gutter! Kolleger! Er det meg som sett meg, Harry? Er jeg søkka full? Eller bare pussa? Nok så søkka full. Da er det det du kommer av. Jeg er blitt blind. Nei, nå er det ille med vårt gutter. Nå har jeg fått en blind sjef for gjengen. Ja, for der borte står ikke bila vår, så vidt jeg kan se. Ja, vi står den der, vi satte dem i der jo. Jim? Ja? Hjelp meg, jeg er blind jeg også. Nei, det tror jeg ikke noe på, Harry. Jeg er skeptisk. Jeg tror ikke noe på meg selv engang, for jeg ser gata der borte. Ja, riktig det. Og jeg ser deg. Jeg ser deg dobbelt til og med. Jeg skulle heller ikke si noe om jeg så bila dobbelt, men jeg ser ingen. Ingen! Nei, her er noe galt. Sjef! Sjef! Ja? Du må komme i telefon, det er viktig. Og hvem er det? Det er McQuire, han med den brukte bila. Ja, Effie Marconi fikk rett. William McQuire informerte omgående Jim Kjøtthue. En kjennkjerning som tydelig viste hvor stor Jim Coopers anseelse var i underverden og tilgrensende kretser. En ny dag var begynt. Fuglene trillet sine morgenmelodier i de grønne trærne, og de første bussene skranglet i vei mot utkantene, lastet til plimsollemerke med fulle forbrydere som skulle ut i William McQuires bruktbiltomt. Humøret hadde bedret seg betydelig etter at de hadde fått vite at bilene var i god behold hos deres venn William McQuire. Men også andre steder i byen steg humøret betraktelig, hos bra og ivrig lovens håndhevere. Se der, kamerat! Se der! Nå lyser alarmen! Gled deg, vi blir ikke brødløse! Alarm! Alarm! Grytese, Feimre Street! Skal noen ha her? Ja, konduktør, alle sammen. Det er jo her McQuire handler med brukte biler, ikke sant? Ser du den visse kneipen der borte? Ja. Det er rett overfor der. Og så gikk Jim Coopers gjeng av bussen og spaserte litt slingrende og sveiende bort mot kneipen der Dickie Dick Dicken satt bak gardinen og jakttok det selsomme opptoget med våken oppmerksomhet. Prosesjonen toget inn på McQuires tomt. Hallo, William. Gode gamle tusseland. Morgen, Jim. Men der er jo bilen vår. Det står jo lyslevende. Det er greit du bra, William. Jeg svikter vel ikke en gammel venn. Men sant er det, jeg kunne gjort svinaktig gode penger på de bilene. Ja, da. Og så hadde du vært død som en sild. Du kjenner meg. Nettopp det. Men si meg,
Hvem i huleste har tauet bilen vår hit? Jeg aner ikke. Jeg har ikke fått se dem ordentlig engang. Det var synd. Ja, kan du finne ut det? Skal du ikke ha gjort det for ingenting? Det kan jeg. Om i uke kommer han hit for å få oppgjør. Og da holder du på han? Er det klart? Det skal jeg gjøre, Jim. Han skal få med meg å gjøre. Men, hva er dette for noe? Harry, jeg tror jeg er syk likevel. For en stund siden var det gærent med øya, men nå er det gærent med øra. Det suser sånn for øra mine at... Harry, hjelp meg! Jeg blir døv, Harry. Jeg blir døv. Det suser verre og verre. Regner politibiler for øra på meg. På nyhetene bringer vi lokalnytt fra Chicago. I de tidlige morgentimene i dag gjorde Chicago-politiet et stort kupp. Etter en anonym telefonoppringning rykket store politiavdelinger under kommando av fullmektig Hillbilly ut til en bruktbilforretning i forstaden New Green Forest. Her påtraff de en hel bande med berusede gangstre. Ikke mindre enn 88 stjålne biler som forbryterne hadde parkert der ble beslaglagt. Forbryterne, nærmere 100 i tallet, ble arrestert. Politiet vil gjerne på denne måten takke den mann som telefonisk ga det viktige vinket, men som var for beskjeden til å si sitt navn. Og dette var Dickie Dick Dickens sjette eventyr, der han greide å sørge for at nesten 100 av hans bittreste fiender kom under lås og slå. 6 dager senere utnemte Chicagos union av kvinneforeninger ham til månedens helt. Det var bare hans nettopp nevnte beskjedenhet som gjorde at han ga avkall på denne heder og foretrakk å få bli anonym. I sine erindringer som han skrev 15 år senere i tukthuset Sing Sing, og som ble oversatt til 14 fremmede språk, betegner Dickie Dick Dickens denne episoden med en karakteristikk av Jim Cooper. Han var en dritt, og da kunne han ha det så godt, og moro var det. Det var hva han sa muntlig. Hans sekretær uttrykte det slik. Erindringene, side 125. Beskjedenhet forplikter. Også når beskjedenheten er til egen fordel. Jeg vil jo nødig bli arrestert, jeg også. Jeg var altså for beskjeden til å være beskjeden. Og nå spør vi oss. Eller rettere sagt, de bør spørre oss. Kommer Dickie Dick Dickens fortsatt til å greie å holde seg unna politiets klør? Hvis de vil vite mer om dette, skal de skru på knappen neste lørdag. Da får de høre mer om denne farligste mannen i Chicago. Dickie Dick Dickens!